Takk for invitasjonen til å få lov til å snakke om noe som vi brenner for. Nærskipsfarten er sammensatt næring av mange typer skip, og vi seiler i mange segmenter. Felles for alle er at de seiler mellom Norge og Europa, fra den delen av næringen som jeg representerer. Nærskipsfarten står for 3/4 av all godstransport i Norge, og den er viktig for næringslivet, for samfunnet og for oss. Og nesten alle produktene som vi har på oss i dag, alt fra telefoner, adresser, sko, har vært innom et skip en eller annen gang. Alternativet til skip er ofte lastebil. Veisystemet er overbelastet. Det må legges til rette for mer gods tar sjøveien. Derfor snakker vi om viktigheten av å flytte last fra vei til sjø, og at sjøtransportens konkurransekraft må styrkes. I dag er tema flåtefornyelse. Det er et viktig tema, og det er viktig at vi bruker tid på dette. Arbeidet med å kutte klimagassutslipp fra skip nådde en milepæl da IMO, FNs maritime organisasjon, våren 2018 vedtok at skipsfarten skal kutte sine CO2-utslipp med 50% innen 2050. Et mål om at næringen skal være karbonnøytral så raskt som mulig innen dette århundret. Arbeidet med å konkretisere hvilke tiltak dette vil kreve på kort og lang sikt vil være viktig fremover. Målet om å kutte 50% av CO2-utslipp i 2050 er et ambisiøst mål, og det kan høres lenge ut. 2050 er tross alt en stund til. Men 2030 er ikke langt unna, og kravet er også at det skal være mindre utslipp per transport med 40% innen 2030. Og som jeg sa, det er ikke lenge til. IMO jobber med en konkretisering av denne strategien, og da vil det bli brutt ned, regner vi med, på nasjon, rederi, skip, kravene til utslipp. Krevende for oss så er denne næringen. EU følger dette med Argus øyne, og kanskje blir det strengere krav i EU enn fra IMO. Målet til Shortsea-gruppen i Rederiforbundet er at vi skal ha Europas mest miljøvennlige nærskipsfartsflåte. Og det er forventet at sjøtransporten skal øke med 60% frem mot 2050. Så da blir det mer transport og mindre utslipp. Det er ikke bare CO2-utslipp næringen må tilpasse seg. Det kommer også en rekke nye krav til skipsfarten innen de fleste miljøområder. Her er listet opp en del av det som vi må slite med fremover. Det er CO2-utslipp, det er svovel, det er skipsopphøgging, det er avfallshåndtering, det er regulering av utslipp i fjordene, og lokale støykrav, for å nevne noe. Status på flåten på global basis, så ble sagt her at snittalderen er over 20 år. Vi regner ca. 14 000 skip, nærmere 15 000 skip, i det som defineres som nærskipsfart. Og i det som er kystflåten, avhengig av hvilket type skip det er, så er alderen i snittalderen mellom 25 og 39 år. Og det bygges nesten ikke skip i hele tatt på global basis. Dette er en oversikt fra DNV GL, og den viste at for halvandet år siden at det var ca. 300 skip under bygging på global basis. Det er lite. Status for Rederiforbundet sin flåte er at vi har 153 skip, 20-talls rederier. Det er skip i utenriksfart, og det er så seiler mellom norske og europeiske havner, som jeg sa. Og her er snittalderen på flåten ca. 21 år. For bulkflåten så er han 24 år. Dette viser det at det er et stort fornyelsesbehov, også i Norge. Og dette burde være da en stor utfordring til industrien og til rederiene. Det er jo et gigantisk industriprosjekt som vi burde gripe fatt i. Vi i Mykje Rederi, vi har jobbet med, i to år fikk støtte av Innovasjon Norge. Vi har analysert de aller fleste
framdriftssystemer og energisystemer, og vi har kommet til det at løsningen for vår del, det å bygge hybridskip som basert på nye tradisjonelle MGO-motorer, altså marine gas oil, i kombinasjon med generatorer, batteriløsninger, landstrøm, så vi kan lade under seilas. Og vi tror det at vi skal klare å oppnå redusert bokgassforbruk og dermed utslipp på i hvert fall 30%, kanskje nærmere 40%. Og med nye sånne power-management-system som er å få fattig å investere i på skipene, så kan du optimalisere energiforbruket hele tiden. Så vi har kommet til det. Og hvorfor en MGO-motor? Hvorfor i kombinasjon med batteriløsninger? Jo, fordi at det seilingsmønsteret som vi har i dag, som er på kryss og tvers av hele Europa for norsk industri, langs kysten og ut i Europa, dette viser seilingsmønsteret vårt i 2018. Det er ikke mulig i dag, og det er lenge til vi kan seile elektrisk løsning fra Glomfjord til Casablanca eller over til Island. Så derfor så tror vi på at vi må ha den type kombinasjonsløsninger. Så med det skipet som vi har kommet frem til sammen med maskinleverandører og skipsdesignere, så mener vi det skal være mulig å komme helt opp i 45% utslippsreduksjon med å ta propeller, nye ror, nytt design og disse løsningene. Men det som er helt avgjørende for at vi skal få til dette, det er finansieringsløsningene. Og her trenger vi hjelp. Trenger vi hjelp av myndigheter og de instrumentene som næringen har. Så det er vi må ha støtte til investeringer i nye skip og ny teknologi. Den toppfinansieringsordningen som Innovasjon Norge hadde må videreføres. Det er både GIEK og eksportkredit må være med. Det er tiltak for å bedre likviditetssituasjonen og redusere driftskostnadene. Og mye av her ligger på bankene. Jeg vet ikke om det er noen fra bankene her i dag, men det er da å gå på løpetid på lånene. For det er litt spesielt. Banker gir 13-15 års nedbetaling til du skal være nede i null. Men de kan godt redusere eller refinansiere et skip som er 12-13 år med ytterligere 10 år. Så hadde du fått bare halvparten av det allerede til å begynne med, så hadde det vært med å gjennomføre disse prosjektene på en enklere måte. Så må vi selvsagt ha et tiltak for å bidra til at gammelt tonnasje tas ut av markedet. Så dette var da halvannen times foredrag på 7 minutter. Takk for meg. Ta vel imot administrerende direktør i Kystrederiene, Tor Arne Borge. Ja, som dere nå har hørt, alderen på skipene i nærskipsfarten er høy. Og det er jo en grunn til at den er høy. Det står jo ikke på vilje fra rederienes side. Det ble nevnt her at skipene faktisk begynner å nærme seg 40 år. Og snittalder på det som er typisk nærskipsfart er 7-28 år. Innenfor havbrukssektoren så er det bedre tider og har vært bedre tider lenge, så der har jeg nå en snittalder ned i 14-15 år. Men dere, vi i Kystrederiene, vi gjorde en konjunkturundersøkelse i 2017, og på bakgrunn av den så har vi tatt et initiativ i forhold til flåtefornyelse. Og vi stilte der to spørsmål. Det var det ene som gikk på, er det planer eller ønsker om å bygge? Og nummer to, hvilket fremdriftssystem er det dere tenker på? Og dette var da i 2017. Vi fikk altså en respons som sa at over 80% av våre medlemmer sier vi ønsker å bygge, eller vi kan tenke oss å bygge. Dette gir en fantastisk mulighet, fordi det er et behov der ute, og få ned operasjonell kost med moderne teknologi og tonnasje. Men når vi spurte om energifremdriftssystem, så ser dere her at i 2017 så var det fokus på diesel.
Fordi det foreløpig også det rimeligste alternativet for fremdrift. Vi dro I gang dette prosjektet vårt. Vi har bare kalt det prosjekt flåtefornyelse, og vi har også vært så heldige at vi har fått Innovasjon Norge-støtte for å kjøre dette forprosjektet, for å mobilisere våre medlemmer og få identifisert så mange prosjekter som mulig. Og per I dag så sitter jeg med 31 konkrete prosjekter. I oktober I fjor så var det 23. Nå det 31. Og det kommer flere. Dette prosjekter innenfor hele spennet av vårt medlemsmasse, altså fra en servicebåt, det brønnbåter, det bulkbåter, det stykkgodsbåter, containerbåter og fôrbåter. Så her det masse vilje og interesse. Og I dag, 2 år etterpå, så ønsker man klima- og miljøvennlige løsninger. Ulike typer fremdriftssystemer, avhengig av operasjonsmønster. For sånn som det ble sagt, helelektrisk I dag går ikke. Det ikke teknologi som god nok for oss. Så, hvis vi nå hadde klart å realisere disse 31 prosjektene, og når dere nå vet at et moderne skip med lavutslippsteknologi kan redusere CO2-utslippet med over 40%, hva tror dere disse 31 prosjektene representerer av Norges totale forpliktelse I CO2-reduksjon? Vi har klart å beregne det til å bli 3% av Norges forpliktelse. Og når det da finnes hundrevis av fartøy der ute som kan få en bedre teknologi, så disse 31 prosjektene en liten del av det vi kan gjøre. Men hva forutsetninger? Og hva utfordringer? Her noen utfordringer. Nå var Michel inn på det, med finansieringsløsninger. Men sjøtransporten preges også av korte avtaler med vareeierne. Så vareeierne må ansvarliggjøres. Merkostnaden for miljøtiltaket gjør skipene dyrere, og vareeieren ikke villig til å betale for det. Og manglende, som jeg sier, både statlig og privat orientering I dag, ikke villig til å betale for merkostnaden med å frakte det miljøvennlig. Når det gjelder virkemidler, skal vi få til disse prosjektene, så trenger vi tilgang til rimelig kapital. Egenkapitalandelen I dag typisk opp I 35%. Den burde vært 10-15. Det hadde vært en helt annen situasjon. Kort løpetid på de lånene som mulig å få tak I. Det burde vært 20 år. Et fartøy har en horisont på 25-30 år. Det ikke som en lastebil på 5. Og en investering på et toppmoderne stykkgodsfartøy I dag brått 350 millioner kroner. Og så mener vi også at avskrivningssatsene burde vært løftet fra I dag 14 opp mot kanskje 20% avhengig av miljøstatusen på skipet. Så det mulig da å realisere disse 31 prosjektene, eller 50 prosjekter, eller 100 prosjekter, for det nok av aktuelle fartøy der ute å få ut. Vi mener det, men vi klarer ikke det alene. Vi trenger å få sydd sammen gode ordninger, da altså at industrien, rederne, staten og virkemiddelsapparatet går sammen og konstruerer løsninger som gjør at vi klarer å få en positiv likviditet I prosjektene. Og det flere måter å gjøre det på. Og da ser jeg jo at det min tid på 7 minutter også. Vi kunne jo snakket om dette I timesvis, men vi skal stoppe der. Takk for meg. Tusen takk, Tor-Arne. Vi møter de igjen, altså, så de skal få lov til å snakke litt mer etter hvert. Og nå har vi da hørt at rederiene de vil veldig gjerne fornye flåten sin, de, men at det da ikke kommer av seg selv. Og da lurer jeg på om kanskje kundene vil bidra litt sånn som de ble utfordret til her nå. Vi skal snart gi ordet til en stor